Dette er fiskeplassen. Og hvor min far kom for å fiske med sin bror første gang han så leikvin. Dette var den gode fiskeplassen for laks og sjøørret. Og da han kom kjørende ned forbi leikvin, så spurte han sin bror hva dette var for slags hus. Og da sa min onkel, det er bare et gammelt sjabrak som kommunen ikke vet hva de skal gjøre med. Og det var det virkelig, for den gangen så sto huset tomt, og det stod tomt i nesten 20 år. Og var fylt med skrot. Gamle ovner, gamle pulter fra skolene som var kassert. Masse rus. Men så gikk min far gjennom hagen, som da var fullt av villnis. Og bregner, og gammelt bringebæris. Så gikk han bort til vinduene i første etasje til den store salen. Og den var restaurert på slutten av 60-tallet, noen få år tidligere. Der hoppet en laks. Og så så han da en fantastisk verden ifra gammel tid. Med båter og hus og handelsmenn, jegere. Han bestemte seg for at han ville prøve å gjøre noe med sted. Og her kommer min fars brev. Og her er basisen for hvorfor man skal snakke sammen direkte. Og ikke bare til tingene eller om tingene. Men han skriver da i 2006, nå er det over 6 år siden, følgende brev til meg. Da hadde jeg også en tøff situasjon, og han var en støttende far, og ville gjerne gi meg støtte på at livet er bra. Kjære Rune, takk for brev. Brevet som tradisjonelt kommunikasjonsmiddel er urgammelt. Som du skjønner, det handler om kommunikasjon. Sett nå at vi mennesker kunne være litt flinkere til å kommunisere med en annen, hverandre imellom. Som så vel Heidegger som Levinas, Dag Hammarskjöld og Asbjørn Årnes er inne på. At mister en av syne, jeg-du-relasjonen. Og gjør du til det av personifiserings av objektet, da har en bråte den fundamentale og basale relasjonslina menneske, i parentes medmenneske imellom. Jeg er stygt redd for at en stor del av samtidsmennesker har gjort dette katastrofale mistak. Gjort du, understreket, til det, understreket. Det er tingas i vær. Materie, makt, penger, status, utan due, et kaldt samfunn, fullt av rammelse. Noko har råka menneske. Alle blir vi råka av noko. Men ved klok bruk av energi, innsikt, empati, gjør jeg noko med det. Din far syns nok at du har allereie gjort mye med din rammelse. Vennlig hilsen, pappa.
Grusgangene er altså antageligvis fra 1780-90-tallet, omtrent når huset ble bygget, det huset som ligger her nå. Det kan være noe eldre, det vet vi ikke, men det kan man forske litt nærmere på hvis man vil. Det som er utrolig med denne hagen og dette huset i kombinasjon, er at det utrolig sjelden blir bevart noe sånt samlet, fordi at man har disse bygningene i nærheten av et senter, hvor man enten ønsker seg parkeringsplasser, bensinstasjoner, byggefelt eller forretningsbygg. Og det er nettopp det som er ferdig med å skje nå. Her er vi virkelig på landet, men kommunen har lagt et industriområde for tung industri i like nærheten, så da får vi problemstillingen likevel. Hva skal skje i umiddelbar nærhet til et sånt anlegg? Jeg er klar over. Nei, men, ja, du har også en banksjef som sier til meg for noen uker siden at, dere forventer en salgspris på den eiendom som jeg bor i nå på mellom 6 og 9 millioner. Hvis det er riktig, så er det i det minste svært dårlig da at jeg ikke kan la meg få lov å beholde en eiendom som potensialet for å bo i etter at dette er over. Hvis jeg blir sittende her nå i en situasjon uten penger og uten inntekt, så vil jeg ikke kunne etablere meg noe annet sted. Men et spørsmål til deg. Hvor godt orientert er du i saken hvis ikke du er klar over at jeg var til stede under den befaringen for å ta den taksen? Og at jeg ryddet dette huset her i 2 uker på forhånd for å få den taksen så god som mulig. Og at strømmen ble tatt den dagen taksen skulle tas. Og at jeg av den grunn har ekstra arbeid med å skulle ta ekstra bilder for å oppfylle advokatens medhjelperens tilfelles mål om å få denne eiendommen solgt. Hvordan tror du at min holdning til å skulle få dette solgt på en god måte kan være på topp hvis banken, som skal ha ut pengene sine og rentene sine og sine omkostninger ved salget, samtidig sier at de ikke vil at jeg skal få ha en bolig etter dette, selv om det skulle vise seg at salget gir overskudd? Kan du forstå hva dere gjør da med den personen som dere forventer skal sitte her og ta imot enkeltvisninger av folk, og har gjort det nå i over et år, for å få bankens situasjon løst? Hvordan kan du da si at dette er en måte å samarbeide med meg på i det hele tatt? Det er ikke samarbeid.